Det føles bra. Dette jo en institusjon jeg brenner for, og jeg liker å tenke at NHH best I substans. Vi like gode I relevans. Vi kan bli bedre på synlighet. Så en av de tingene jeg hvert fall kommer til å jobbe hardt for her 1. august, at vi blir mye mer synlige med alt det bra vi har. Eksempelvis har vi 10 kurs I digitalisering. Det ganske bra. Vi skal bli flere. Og det skal I hvert fall ikke være en hemmelighet at vi gode på det. Mm. Og jeg vet at du opptatt av studentene ved NHH. Når du nettopp vært på en liten runde, folk klapper for deg, ønsker deg lykke til. Hvorfor betyr studentene så mye for deg? Nei, altså på et nivå så det jo opplagt. NHH til for studentene. Vi privilegierte, vi har de beste studentene I Norge. Og det å verne om plassen som den prefererte stedet for de aller beste studentene, det kanskje jobb nummer en. Konkurransen tøff. Konkurransen tøff. Vi lever I en globalisert verden. Vi konkurrerer med London Business School, vi konkurrerer med Bokuni. Da hjelper det med raske beslutninger som den nye strukturen tillater.